Hei, velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn er Jørn Aksnes, og dette er Livet i Nord. Dagen i dag har vært omtrent likedan som dagen i går. Mykje redigering og veldig mye sett i ro og gjør absolutt ingen verdens ting, annet enn å redigere. Og her har vært varmt. Herre verden, her har vært varmt. Her har faktisk ikke vært så varmt. Så bygde opp det at her har vært varmt. Her har ikke vært så varmt. Det vi ser på det varmeste, så var det 26,6 grader. Jeg skal ta dobbeltsjekk det. Og bra var det at jeg dobbeltsjekket, for at jeg hadde sett på minimumstemperaturen, så var 23,6. På det varmeste så var 27,0. Så litt grann 0,4 grader varmere enn jeg trodde det var. Men det er ikke varmt i det hele tatt. Men hvis det fortsetter sånn i morgen, så er det snakk om at varmepumpa blir gå inn i airconditioningsmode, og der blir den mest sannsynligvis stående frem til oktober-november. Muligens begynner sånn desember også. Jøp, for dette huset her, jeg har sagt det før, jeg kan si det hundrevis av ganger til, men jeg skal prøve å holde meg og kunne den. Er varmt. Det er ubeskrivelig varmt. Jeg skal filme det i sommer, hvis at dere ikke tror på meg. Nå har vi rekt nok AC både her oppe, soverommet og alt sånt, så vi berget. Men jeg skal ta prøve å filme nede i kjelleren og inne på vaskerommet og sånne ting. Vaskerommet ligger under bakken, men jeg skulle tro at der holdt temperaturen seg relativt kjølig. Nei, jeg er ikke det. Det er litt trolltemperaturer der også. Så det har vi nok å glede oss til. Så mens jeg har holdt på å klage over varmen her, så har ikke Anne hatt det så veldig mye likere. Jeg vet jo at hun har klaget en del på varme i dag, hun også. Men mens jeg har suttet redigert, så har hun suttet og holdt på med noe for seg selv. Hun har drevet på å sysle i det små, som jeg har sagt gjenta til ganger. Og jeg er egentlig spent på stort sett hver gang. Jeg vet jo at det er strekking, naturlig nok, for at man hører den klikk-klikk-klikk-klikk-klikk-klikk-klikk-klikk. Lyden som kommer til å gjøre med klikk kan falle en vakker dag. Men jeg vet ikke hva det er å strekke, og hvorfor å strekke, og jeg helt å se hvor lenge hun streker, men det vet jeg teknisk sett. Men jeg vet ikke hvor lenge, lang tid hun har igjen og sånt. Så la oss spørre eksperten på streking selv. Så, da spør jeg det. Hva i all verden er det du holder på å klikke etter? Hva jeg klikker etter? Mm-hmm. Klikker ikke etter noen ting. Nei, men hva er det du klikker med? Jeg holder på å klikke. Hva er det en gjør her? Jeg vet ikke. Hvorfor er ikke den gitt bort ennå? Kanskje det er for deg at de ikke trykker subscribe. Det kan være. 50 subscriberer, så kan en av dere få en sånn. Bare husk å legge igjen en måte vi kan kontakte dere på i kommentarfeltet. Så. Og for ordens skyld, det er en Google Chromecast. Ja da. Kan få en YouTube, Spotify. Ja, det stod på baksiden. All together now. Skulle ha stått i parentes, except Apple. For jeg tror ikke du får en Apple TV eller iTunes på den domen. Og siden vi vet at vinneren kommer til å være glad i å se på YouTube, så kan dere se på videoene våre på denne handen. Stakkars folk. Hva skjønner du på TV-en? Men med unntak av den så har du drevet på med et prosjekt som har drevet på å gjøre mer apetulig for å streke med en metallpinne, eller? Ja, jeg må streke med en metallpinne, da kunne jeg fikk rett størrelse på armene i dag i hvert fall. Jeg har ikke så korte strepinner. Det kan forklare det. Ja. Ellers, så du liker farger? Ja da. Du synes fargen er fin? Det her han for et par år siden så inngikk Sandnesgarden et samarbeid med Tine Meierier. Ja. Og designet en genser. Tinemelk-genseren med tinemelk-kløvere på. Dette garnet ble kjøpt inn til mitt tredje forsøk, for han Jørn hadde veldig lyst på en sånn. Det kan stemme for mange år siden. Ja, så mener jeg husker at jeg fikk det julegave hos Jakotten. Men en note som jeg har tatt vare på, som det står etter andre om at de ikke er kunstrekk. Dette var jo kjapt til mitt tredje forsøk på den. Det kviler en forbannelse over det den oppskriften. Jeg får det ikke til å stemme. Kan det være at noen har skrevet feil oppskrift igjen? Nei. For det at garnet skal... Jeg vet at oppskriften stemmer. Jeg regner på det. Jeg får bare ikke strekke for steg til å stemme. Jeg får ikke garnet til å stemme over det som er pingene. Det er mye bra. Jeg vet fantastisk lite om akkurat strekking og strekkefatthet og... Jeg klarer ikke å strekke stramt nok. Det er ikke det at du bruker feil type garn eller noe sånt da? Jeg har prøvd mange typer garn. Jeg får ikke til. Men det her det blir bare noe annet. Du, hvem vet, kanskje jeg klarer å lure deg inn i en genser som ikke ser ut som en tidemelkgenser? Nei, skal du først gå i en ullgenser? men det er fin ull. Ja. En ting kan jeg trøste meg med at det blir ikke verre enn ulvang, for ulvang var noe skikkelig møle
Nope. Og grunnen til at det var ordentlig møl var ikke fordi at den kald, for den varm som fy, men den har litt for lange armer, eller den har egentlig alt for lange armer. Men det største minuset for min del på ulvang var det at når den blir våt, som, altså ikke at den blir såka sånn som ull blir våt, men jeg hadde den brettet ned halskanten, og så snyet det på den. Og når jeg da sippet igjen og sippet opp, for at vi tok en pause og rast i bakken, så var den faktisk talt isolerende nok til at den snyen smelta ikke inn i garnet og ble varmt. Sånn som, det var akkurat som det var nylonbelagt garn i noen retninger. Det var aldri rart, for det skal være i null. Det er ikke engang superårsbehandlet. Kanskje det er noe... Nei, jeg vet ikke. Som sagt, jeg kan ikke. Eneste jeg vet er at jeg blir aldri å bruke ulvangklia når det er vinter ute. Ja, men da kan jo denne kanskje funke fint til det, for det er 100% ren i norsk ull. Men på en skala, eller hvor ofte på den tiden vi har vært laget har jeg noensinne brukt en ganser, ullganser? Det siste halvåret. Jeg synes jeg bort fra vinterturen når jeg har brukt ulvang. Ikke så veldig ofte, men nå skal vi jo ut på mer vinterturer. Ja, ja. Da kan du være kjent med ullganser. Ja, hvem vet. Nei, nei, jeg får ta og finne andre garn og strekke den melkganser i, og så får vi ta de av denne til noen som vil ha den. Det er ikke at jeg ikke vil ha den, jeg bare... Vil ikke ha den? Blir det en melkeganser da? Nei, det... Står det mjølk eller melk på den? For at hvis det står mjølk, så har jeg et problem. Det står ikke hverken eller på den. Men... Det blir ikke å stå noe på den. Ikke engang på melkeganseren står det melk. Men jeg har faktisk en liten artig anekdote der også. Når den var på topp det han designet, så kontaktet jeg Tine. Og så fikk jeg tilsendt sånne strykelapper som vi kan sy på. Skal du ta og hente et par, så kan jeg ta filmen? Ja. Og der er de. En er til og med refleks, og den andre er uten refleks. Eller jeg tror faktisk det er reflekskanter på den der sølvbelegget som ligger rundt. Men du skal litt lenge etter en bedre logo enn Tine sin. Det skal de ha. En vanvittig simplistisk, enkel og urnorsk logo. Det er Tine. Yep. Vet du hvor gammel jeg var nå oppdaget det? Nei. Rundt om 25. det er jo klart. Men før jeg avslutter den vloggen her, så kom jeg på at det var en ting til jeg skulle spørre om angående sin strekkinga, og det er, hva tid er du ferdig med det? Det var et knakende godt spørsmål. Jeg vet ikke, jeg holder på med det i 3-4 dager, 5 dager, kanskje. Ja, det kan stemme utifra hva tid klikkingen har begynt, men det var mest interessert i det var hva tid klikkingen har sluttet. Jeg har nok klikket et par strømper i mellom tiden også, da. Ja, noen har klikket der borte. Andre enn meg. Jeg vet ikke, 2-3-4 dager. Ja, ok, men jeg skal klare å overleve en 2-3-4 dager til på det. Til neste prosjekt begynner. Etter det så har vi et prosjekt til. Det tar aldri slutt. Nei. Men det tror jeg faktisk konkluda denne dagen også. Det har vært en vanvittig slapp dag. Faktisk hele uka så å si har vært veldig rolig. Det har skjedd utrolig lite, så for det meste så har det gått med til redigering og sånne ting. Så forhåpentligvis så pikket det litt opp i løpet av i hvert fall uken som kommer. Så med det så tror jeg rett og slett det er bare å si godnatt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.